er vi I gang med prøvene I Nordens hus. Det mye som skal stemme I en slik TV-konsert. Sang, musikk, bilder, teknikk. Viktige deler som helst bør passe sammen når vi setter I gang for alvor. I orkesteret sitter det musikere både fra Færøyene og Norge. Og så viser det seg igjen at musikken ikke bryr seg om landegrenser, eller et stykke åpent hav for den saks skyld. Som fargelegger akkurat for at hele arrangementet så da, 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 da. Så du har alle muligheter til å gjøre det hvis du vil. Ja, men jeg vil ikke gjøre for mye heller. Jeg så redd på det. Hvis ikke så kan du gjøre sånn at jeg triller på hver. Må kjøle I gangen. Vi tar litt fargelegging. Du farveklatten, det andre papiret. Sånn.